Lise, ja. Nå skal det brennes kalorier, for i dag er det sentrumsløpet. Det stemmer. Er du godt forberedt? Hva er taktikken? Jeg skal løpe fortest mulig, sånn at jeg blir fortest mulig ferdig. Jeg er sliten nå. Ok, ikke løpe så mye på stedet, da. Ok? Ja. Lykke til, Lise. Tusen takk. Da går vi og løper. Hva heter du? Jeg heter Ellen. Ellen, og hun heier på Else Kåss. Ja, jeg hører på Else. Det gjør jo for så vidt jeg også, men... Jeg gjør det selv, det. Lykke til, da. Nei, lykke til. Else! Jeg skal middag om 5 timer! Det er bare å glemme, er det ikke da? Else, kom igjen, dette klarer du! Du har løpt 200 meter, det er 9800 igjen, og det er den veien, og du er bakerst. Kom igjen nå! Men jo taktikk, jeg bare tar en taktisk pustepause. Okay. Poeng, poeng! Ok! Kom igjen! Dette klarer vi! Else! Du har nå forbrent 80 kalorier! Kom igjen, stå på! Else, det er marsipankake bak slottet, kom igjen nå! Det samme med denne marsipankaken var bare full. 1 kilometer! 10% av løpet har gjort, Else! 10%! Vi har bare 90% igjen! Kom igjen nå! Dette er veldig, veldig godt nå, Else. Vi har forbrent 315 kalorier! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen nå, Else! Else har løpt sentrumsløpet. Else er kjempetå. Jeg trodde ikke faktisk ikke skulle greie det. Jeg synes du ser tynnere ut allerede. Dette går veldig bra. Jeg hører du lever. Men nå stikker jeg hjem, og så veiser vi på torsdag. Kjør meg hjem! Nei, du må ned vekk, så du må gå. Kjør meg hjem! Veldig bra, Else. Jeg er kjempestolt av deg.